1. Peters brev, kapittel 4, og vers 10. Ettersom enhver har fått en nådegave, så tjen hverandre med den som gode husholdere over Guds mangfoldige nåde. Amen. Her er det at vi har et veldig praktisk vers, om du vil, forteller oss hva vi skal gjøre. Og det vi skal gjøre, som man sier her, ettersom enhver har fått en nådegave, så tjen hverandre med den som gode husholdere over Guds mangfoldige nåde. Han er ikke så opptatt med hva vi har, hva vi er, hva vi kan, men det han sier er at vi har fått noe fra Gud, og vi skal passe på det vi har fått ifra Gud. Det er det som det dreier seg om, og det er, du vet, det er, vi er ofte vant til at vi holder på med våre egne ting. Men de som er i jobb, de vet at veldig ofte så er det ikke deg det dreier seg. Det er arbeidsgiveren det dreier seg. Hvis du er en forhandler, så inngår du kanskje en millionkontrakt. Du er ikke millionær, men firma er det. Du sier kanskje som så at, ja, men det skal vi få til. Du kan ikke få det til, men du vet at firmaet ditt kan få det til. Det, du snakker på vegne av noen andre. Og slik er det også, du vet, en sjåfør, han er kanskje ikke nåla i veggen, men han kan fortsatt kjøre en flott limousin eller et eller annet, for det er en del av jobben hans. Og her er det noe som er en del av hva vi skal gjøre. Vi skal være gode husholdere over Guds mangfoldige nåde. Det er jo et interessant uttrykk. En mangfoldig nåde. Ofte så blir nåden forkynt litt vel platt, synes jeg iblant. Men Bibelen sier at den er mangfoldig. Den omfatter mye. Det dreier seg om mye forskjellig. Og det var det jeg ønsket å si noe om her i dag. Så kan du si at du skal jo holde en bibeltime, skal du ikke da ta opp noen avanserte emner, men jeg er en enkel sjel med enkle ting å tale om. Og jeg hadde lyst til å tale litt om Guds nåde, og hva det betyr for oss. For det er nemlig noe med det, når du har muligheten, som det står her, til å være en forvalter, ikke av hva du selv er eller har, men av noe Gud gir, så flytter det deg over på et helt annet nivå. Da er det ikke spørsmål om hva jeg trives med, hva jeg synes, hvordan jeg har det, for å si det sånn. Da er det noe som går et stykke videre enn deg. Noe som er større. Noe som er større enn deg og meg. Og noen ganger trenger vi noe som er større enn deg og meg. Noe som er viktigere enn deg og meg og alle andre. Hvis vi går til 2. Mosebok, kapittel 34, så har Moses bedt om å få se her. La meg da få se din herlighet, sier han. I kapittel 33, vers 18. La meg da få se din herlighet. Og hva er det Gud gjør når han lar Moses få se sin herlighet? Jo, i kapittel 34 og vers 6 så sier han der. Det står det, Herren gikk forbi hans ansikt og ropte, Herren, Herren er en barmhjertig og nådig Gud, langmodig og rik på nåde og sannhet. Han har miskunn vare gjennom tusen ledd. Han forlater misgjerning og overtredelser og synd.
Men han lar ikke den skyldige være ustraffet. Han hjemsøker fedres misgjerning på barn, på barnebarn, inntil tredje og fjerde. Så står det, Moses bøyde seg straks til jorden og tilba. Her er det at Moses har bedt om å få se Guds herlighet. Og hva er det Gud presenterer når Moses ønsker å se hans herlighet? Han presenterer sin nåde. Det er det han startet med. Herren, Herren er en barmhjertig og nådig Gud. Langmodig og rik på nåde og sannhet. Det er det Guds herlighet først og fremst består av. Guds herlighet, den er ikke først og fremst at man, skal si, hopper opp og ned, eller ser store tegn og under og mirakler og alt mulig slik. Guds herlighet er først og fremst dette, at han er nådig og barmhjertig. Hvis du virkelig ønsker å se hvor fantastisk Gud er, hvis du virkelig ønsker å se hvor stor Gud er, hvis du virkelig ønsker å få oppleve den levende Gud, så opplever vi ham når vi møter hans nåde og barmhjertighet. Og det er det viktig å få med seg. For det er det Gud beskriver seg selv som. Det er ikke Moses som beskriver ham. Og tvert imot er det nesten en motsetning her. Han sier, han må få se din herlighet. Og så kommer Gud og sier at jeg er nådig. Jeg er barmhjertig. Jeg er langmodig. Det er det min herlighet består i. At jeg er nådig, at jeg tilgir, at jeg ikke holder misgjerninger imot mennesker. Det er det min herlighet består i. Og her kommer det et viktig spørsmål inn for deg, Jan. Er du enig? Hvis Gud sier, hvis de sier, vis meg din herlighet, og Gud sier ja, da vil jeg fortelle deg at jeg er nådig og barmhjertig. Hva vil du si til ham? Vil du si til ham at du misforstod meg litt, Gud? Det var ikke nåde og barmhjertighet jeg var ute etter. Jeg vil si din herlighet. Kan du ikke vise litt herlighet? Det er det jeg vil si. Da har jeg en annen oppfatning av ting enn hva Gud selv har. Når Gud blir bedt om å vise sin herlighet, så sier han at jeg er nådig og barmhjertig. Og da er spørsmålet, er vi enige? Kan vi si at vi har sett Guds herlighet når vi har fått opplevd hans nåde og barmhjertighet? Eller er det liksom bare en sånn liten ting som ikke betyr så mye for oss? Hvis jeg kan kjenne i mitt hjerte at det sier et amen, Guds nåde og barmhjertighet, det viser virkelig hans herlighet. Da ser jeg ting på samme måte som Gud ser. Men hvis jeg har lyst på alt mulig annet, da er det på høy tid å ta en tur litt nærmere den levende Gud og bli litt mer lik ham. Bibelen taler om den nådige Gud. Det står om dette Johannes. Vi kjenner jo godt det verset i Johannes 1. 14. Og ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet. En herlighet som denne enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Igjen, vi så hans herlighet, og den herligheten bestod av nåde og sannhet. Nå er det noe med denne nåden. Og jeg tenkte bare å sitere en del vers. Vi trenger ikke slå opp alle sammen. Bare leser de litt fortløpende. I Apostelgjerningene 13:43 så står det der om at Paulus og Barnabas, det står, disse talte da med dem og formate dem til å holde fast ved Guds nåde. 14:26 og seilte derfra til Antiokia, det sted hvor de var blitt overgitt til Guds nåde. 2024 i apostelgjerningene, men for meg selv akter jeg ikke mitt liv et ord verdt, når jeg bare kan fullende mitt løp og den tjenesten som jeg fikk av den Herre Jesus, og vitne om Guds nådes evangelium.
Romerne 5:15. Det er meget mer Guds nåde og gaven i det ene mennesket, Jesus Krist. Jesu Kristi nåde, blitt overvettes rik for de mange. 1. Korinther brev 1:14. Jeg takker alltid min Gud for dere, for den Guds nåde som dere gitt i Kristus Jesus. Og det som jeg har lyst til å se, det er mange flere steder, men hele tiden så står det om Guds nåde, Guds nåde, Guds nåde, Guds nåde. Nåden er Guds nåde. Det er ikke noe vi bestemmer over. Det er ikke noe vi kan si hva skal dreies om. Vi bestemmer ikke hva den er. Vi bestemmer ikke hva den gjør. Vi bestemmer ikke hvem som kan få den. Det er Guds nåde. Gud har den suverene bestemmelsesrett over sin egen nåde. Og når han bestemmer seg for at denne nåden vil jeg gi, så gjør han det. Og når han bestemmer seg for at den vil jeg holde tilbake, så gjør han det. Det er Gud som bestemmer. Det er hans nåde. Ikke vår nåde, men hans nåde. Så leste vi også her om denne nåden. Han sa at Herren er en barmhjertig og nådig Gud, langmodig og rik på nåde og sannhet. I Johannes 1:14 så sa han der at han ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbåren sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Og det er noe som er spesielt ved nåden. Har du tilgitt noen noen gang? Du vet, vi er vanskelig for å tilgi noen som har gjort oss noe. Vi er også litt vanskelig for å be om tilgivelse. Vi har litt vanskelig for å se at vi har noen grunn til å be om tilgivelse. Men når Gud taler om nåde, så er det nåde og sannhet. Nåde og sannhet. Med andre ord, det er ikke noe som fornekter virkeligheten. Det er noe som aksepterer virkeligheten. Vi har litt lett for å si som så at nei, når han har gjort det, så er det ingen nåde. Når hun har gjort det, så er det ingen nåde. Hvis det ikke hadde vært sånn, så hadde vi hatt nåde. Men slik er ikke Gud. Han ser sannheten, og han gir nåden. Og så er det slik, hvor kan vi gå fra hans åsyn? Han ser meg hele tiden. Hver dag, hver time, hvert minutt, hvert sekund. Og ikke bare ser han meg, han ser inn til hjertet. Han kjenner mine tanker. Han vet hvem jeg er. Han vet hvordan jeg er. Han har et fullstendig sannferdig bilde av meg. Og allikevel er han villig til å gi av sin nåde. Det er ikke sikkert du hadde vært. For deg så kan jeg kle på meg en fin dress, og så sier du der er han stramme predikanten. Han skal vi nok respektere. Men Gud, han ser inn i det innerste av oss. Og så er han allikevel en som gir av sin nåde. Og ikke bare gjør han det med meg, men han gjør det med deg også. Vi kan nok kanskje godta Guds nåde mot oss, men har iblant problemer med å godta den mot andre. Men vit at han ser sannheten. Han ser den. Han har sett den hele tiden. Og midt i dette så sier han at jeg er full av nåde og sannhet. Jeg trenger ikke fornekte sannhet for å gi av nåden. Det er slik med oss mennesker at vi vil gjerne fornekte sannhet. Jeg sa det ikke sånn. Jeg mente det i hvert fall ikke sånn. Egentlig har jeg ikke gjort noe galt. Vi har veldig lett for å ha den oppfatning hele tiden. At jeg har egentlig ikke gjort noe. Og derfor så er det at jeg kan tilgi meg selv.
Og ofte når man går til behandling og psykologer og det ene med det andre, så er det liksom for å gi folk et bedre selvbild. At du skal se på deg selv på en bedre måte. Du er bra. Du er fin. Du er flott. Men jeg foretrekker faktisk Guds nåde. For han kommer til meg. Han sier, du er ikke bra. Du er ikke flott. Du er ikke fin. Men jeg har elsket deg med en evig kjærlighet. Og min barmhjertighet den er opp ut til deg. Og min nåde den kommer til deg. Så ta imot hva jeg har å gi. For jeg kjenner deg til dypeste hjerterot. Og jeg elsker deg allikevel. Jeg vet om alt. Og jeg tilgir allikevel. Og jeg tror at det er godt, for å si det sånn, for vår syke. Nettopp dette. Altså folk som går rundt med en skyldfølelse. Det er ikke godt. Men å forsøke å løse skyldfølelsen med å late som at det ikke er galt. Det hjelper heller ikke. Men Gud sier jeg kan forene disse to tingene i meg selv. Sannheten og nåden er forenet i Gud. I Gud har man begge deler samtidig. Der er både sannhet og nåde. Mennesker er liksom det ene eller det andre. Enten lukker man øynene for sannheten for å kunne akseptere, eller så tar man og forkaster fordi man ser sannheten. Men Gud, han er en som ser ned i vårt dypeste indre. Og så sier han, jeg kjenner deg akkurat som du er. Men jeg har miskunnelighet. Jeg har barmhjertighet. Jeg har noe for deg. Hvis dette ikke er noe for deg, så er det mennesket det er noe for. Det er noe som for mange mennesker vil forvandle deres liv hvis de virkelig fikk med seg. Hva er Guds nåde? Hva er det den dreier seg om? Hva er det som vi er omfattet av? Guds nåde, hva gjør den? Vi kan jo bare se på noen vers i start i apostelgjerningene, kapittel 15. Apostelgjerningene, kapittel 15. Og her er det Peter som sier her, men vi tror at vi blir frelst ved Herren Jesu nåde på samme måte som de. Vi tror at vi blir frelst ved Herren Jesu nåde på samme måte som de. Og det sier han flere steder, mest kjente er vel kanskje Efeserbrevet kapittel 2. Efeserbrevet kapittel 2. Og vers 5, sier han har gjort oss levende med Kristus, vi som var døde ved våre overtredelser, av nåde er dere frelst. Og vers 8, for av nåde er dere frelst ved tro, og dette er ikke av dere selv, det er Guds gave. Av nåde er dere frelst. Det som frelser oss, det er altså Guds nåde, og ene og alene Guds nåde. Men hvordan er denne frelsen gjennomført, om du? I Romerbrevet kapittel 11 og vers 5, så sier han der, på samme vis er det også i den tid som nå er, blitt igjen en rest i kraft av Guds nådes utvelgelse. Så frelsen starter med Guds utvelgelse. Og Guds utvelgelse, sier han, den er av nåde. Den er ikke basert på hva jeg har gjort. Den kom før jeg hadde gjort noe. Den er heller ikke basert på hva Gud kan se at jeg kommer til å gjøre.
Den er basert på Guds nåde. Det er Guds nådes utvelgelse. Derfor ser du i Efeserbrevet kapittel 1 og vers 4. For i ham har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn. I kjærlighet har han forutbestemt oss til å få barnekår hos seg ved Jesus Kristus etter sin frie viljes råd, til pris for sin nådes herlighet, som han gav oss i den elsken. Senere så fortsetter han med forløsningen i Jesu blod, som han sier i vers 12 skulle være til pris for hans herlighet. Så taler han om da vi fikk til innseil den hellige ånd, som igjen i vers 14 er til pris for Guds herlighet. Men i vers 6 så sier han til pris for sin nådes herlighet, som han ga oss i den elsket. Så når han taler om frelsen, så har han en tredelt fremstilling av det. Han sier at Gud utvalgte oss fra evigheten. Jesus døde for oss i tiden, og vi mottok ordet på et bestemt tidspunkt i vårt liv. Men Guds nådes herlighet, den ser vi først og fremst i den første delen. At han utvalgte oss før verdens grunnvoll ble lagt. Da vi ingenting hadde gjort, da ingenting hadde skjedd, da var dette Guds nåde som virket. Hans nådes utvelgelse. Hvis du har en tro på utvelgelse som ikke er en nådes utvelgelse, så er det ikke den bibelske utvelgelse. Den bibelske utvelgelsen er alltid Guds nådes utvelgelse. At Gud i nåde har sett til oss, og det er der han viser sin nådes herlighet. Han sier denne nådens herlighet som han gav oss i den elskede. Så det er en nåde som Gud presenterer i utvelgelsen, og igjen hans nådes herlighet. En herlig nåde. Men så sier han i Romerbrevet kapittel 3 og vers 24, han sier vers 23, alle har syndet og mangler Guds herlighet, og de blir rettferdiggjort for intet av hans nåde, ved forløsningen i Kristus Jesus. Så her er vi kommet til det neste Gud gjør. Han utvalgte oss fra evighet av. Det er den første fremstillingen av Guds nåde. I hans evige utvelgelse for verdens grunnvoll ble lagt. Og om du vil, den andre inngrepet av Guds nåde i frelsen. Det er da Jesus døde for oss. Vi ble rettferdiggjort for intet av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Forløsningen i Kristus Jesus. Her er det igjen nåden som er presentert. Og igjen så sier han, alle har syndet og mangler Guds herlighet. Og hva får vi når vi skal fikse denne mangelen? Jeg mangler herlighet. Hva skal Gud gi meg? Han gir meg sin nåde. Han gir meg sin nåde. Hva er det du forventer å få når du tenker på herlighet? Er det tunger av ild? Er det noe liksom som ser flott ut? Det er ikke det han sier. Han sier vi mangler Guds herlighet, og Gud fikser det for oss. Ved nåden som han gir oss når vi blir forløst ved Kristus. Vi blir rettferdiggjort for intet av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Og jeg har litt lyst til å legge det litt på oss. Denne nåden, det er ikke, om du vil, en pakke som Gud sender til oss. Men Gud selv er full av nåde. Nåden befinner seg i Gud. Det er der nåden er. Og
Denne nåden, når Jesus kom, var han full av nåde og sannhet. Fordi at Gud, som er full av nåde og sannhet, når han kommer ned som menneske, så er han fortsatt full av nåde og sannhet. Nåden er i ham. Og nåden, den forlater aldri ham. Det er der vår nåde er. Den nåde vi møter, den er i ham. I 2. Timoteus brev, kapitel 1, og vers 9. Han er den som har frelst oss og kalt oss med et hellig kall. Han gjorde det ikke etter våre gjerninger, men etter sin egen rådslutning og nåde. Den som han ga oss i Kristus Jesus, fra evighet av. Med andre ord, nåden som han ga oss, er ikke en egen pakke som han har sendt fra seg til oss. Men det er gitt i Kristus Jesus. Og den nåde vi fordeler, det er når vi ved frelsen blir gjort til ett med Jesus Kristus. Og vi er identifisert med ham. Vi dør med ham. Vi begraves med ham. Vi oppreises for å vandre i et nytt liv med ham. Og da er det at vi får en ny identitet, som ikke er hva jeg gjør, eller hvem jeg er, eller hva jeg får til, men som er hvem han er. Han er vår rettferdighet. Han er vår helliggjørelse. Han er vår forløsning. I ham er den nåde vi trenger. Det er vårt forhold til ham som gjelder. Og han er full av nåde. I Romerbrevet kapittel 5, fra vers 15. Så sier han der, men med nådegaven er det ikke som med fall. For er de mange døde på grunn av den enes fall, så er mye mer Guds nåde og nådens gave i det ene mennesket, Jesus Kristus, blitt over måte rik for de mange. Og med gaven er det ikke som da den ene syndet. For dommen kom etter den ene synd og ble til fordømmelse, men nådegaven kom etter manges overtredelser og ble til frifinnelse. For om døden kom til hersk ved den ene fordi den ene falt, hvor mye mer skal da de som mottar nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom leve og herske ved den ene Jesus Kristus? Nåden er en gave som gis, og han sier nådens gave i det ene mennesket, Jesus Kristus. Nådens gave i Jesus. Det er når jeg tar imot Jesus. Det er når jeg kommer til Jesus. Det er når jeg er i Jesus. At jeg er på stedet hvor nåden er. Så hvordan kan jeg være frelst ved Guds nåde? Det er fordi at jeg er blitt gjort til ett med ham. Og der er det nåde. Det er selve nådestedet. Og av denne foreningen med ham, som gjør at denne nådens gave, det er ikke en personlig gave gitt til meg, men det er en gave gitt i Jesus Kristus. Og som ikke har noe med min personlige fortjeneste å gjøre. Men det har ene og alene med hvem han er å gjøre. Det er hvem han er det dreier seg. Og det er det vi trenger å få med oss. Jeg talte på høstemnet om skam. Og hvordan det er mulig å få bli kvitt den skam. Ikke ved at jeg er så flott, men ved at han er. At jeg sier, han er min ære. Han er min herlighet. Han er den min rettferdighet. Det er han jeg presenterer. Hvis noen kommer til meg som jeg sier et øyeblikk, du skal få snakke med han. Du skal få snakke med han. Han er det som taler for meg. Han er min talsmann.
Hvem er det som anklager Guds utvalgte? Han er den som rettferdiggjør. Han er den som kommer inn. Og det er dette forholdet at jeg ser, det er ikke hva jeg har. Det er hva han har som er det viktige. Det er hva han gir som det dreier seg om. I Romerbrevet kapittel 6 og vers 23. For syndens lønn er død, men Guds nådegave er evig liv i Kristus Jesus vår Herre. Igjen, det er ikke en gave som gis for seg selv. Det er en gave som gis i Kristus Jesus. Det er noe som krever at du og jeg er i ham. At vi har del i ham. At vi får del i ham som den gave Gud har gitt oss. For nåden, den gis som en gave. Vet du, i Romerbrevet 4, vers 4, så sier han der, den som har gjerninger får ikke lønn av nåde, men som noe han har fortjent. Når vi kommer til Gud, kan vi ikke komme med noe som vi har og mener gjør at vi har fortjent noe. Da er det lønn. Å få noe fordi man fortjener det, det er ikke nåde. Skal jeg motta nåde, så må det være fordi at det er noe jeg ikke har fortjent. I kapittel 4, vers 16, så sier han, derfor fikk han løfte ved tro, for at det kunne være nåde, slik at løftet kunne stå fast for hele ætten. Ikke bare for dem som har loven, men også for dem som har Abrahams tro. Han er jo far til oss alle. Han fikk løfte ved tro, for at det kunne være av nåde, ikke av gjerninger. Og derfor sier han i kapittel 11, vers 29 i Romerbrevet, disse kjente ordene, at Gud angrer ikke sine nådegaver på sitt kall. Gud angrer ikke. Hvordan kan det ha seg at Gud ikke angrer de nådegaver han gir? Nettopp fordi de er av nåde. Har du angret noen ganger på at du har kjøpt noe? Du har kjøpt, og du har betalt. Og det du får er ikke det du forventet. Og du angrer på at du betalte for det. For du hadde en forventning. Den skulle oppfylle et behov, den skulle gjøre noe for deg. Du kan ha levert bilen på verkstedet, og når du får den tilbake, så er den like ille som da du leverte den inn. Du har fått en snekker til å skulle gjøre noe for deg, og så ser du at ja, men dette ble jo både stygt og skjevt. Og du angrer på at du betalte det der på forhånd. Men grunnen til at du angrer, er at du betaler for noe. Du forventer å få noe tilbake. Du gir lønn. Og derfor angrer du. Så hvorfor angrer ikke Gud sine nådegaver? For det er ikke lønn. Det er ikke noe han har betalt oss for noe vi har gjort eller skal gjøre. Det er noe Gud har gitt. Og dermed ligger det i korten, om du vil. Han kan ikke angre på noe som er gitt uten betingelse. Han kan ikke angre noe som Gud sier at dette gir jeg deg fordi jeg ønsker. Fordi jeg har lyst. Det er ofte vi gir ting hvor vi forventer noe tilbake. Jeg gir deg noe for å fylle ditt behov. Til gjengjeld så forventer jeg at du er veldig takknemlig, at du smiler pent når du ser meg, og at du alltid snakker pent om meg til alle andre. Man har visse forventninger, selv om det ikke er en formell avtale eller en formell ansettelse, så har vi liksom tanken at jeg har betalt deg for noe. Men Guds nådegave, det er nettopp det. Det er en gave. Det er en gave. Og da kommer vi til dette spørsmålet. Hvem er det som mottar nådens gave? Og da sa han akkurat at nådens gave, den mottas ikke av den som betaler for det. Ikke av dem som får det som lønn.
Hvis jeg mottar det som lønn, så det ikke nåde. Da det lønn. Hvis jeg forventer å få noe av Gud som lønn, så det ikke nåde. Den som kommer til Gud, det altså å få nåde. Det altså den som innser at det jeg har gjort, har ikke gjort meg fortjent til noe. Det jeg har gjort, gjør ikke at jeg kan gå og forlange noe. Tvert imot, jeg en unyttig tjener. Men kan jeg da komme til Gud? Jeg kan komme til Gud hvis jeg innser at han gir av bare nåde. Når jeg innser at dette av nåde. Men det veldig hardt egentlig for veldig mange av oss. Vi har lyst til å få, men vi litt som David, du vet han sa at jeg vil ikke offre til Gud noe jeg har fått for intet. Men vi går gjerne til Gud og sier det samme. Jeg vil ikke ha noe jeg får for intet. Jeg vil ha fordi jeg har fortjent det. Og i det øyeblikk jeg synes jeg har fortjent det, så ikke nåde tilgjengelig. For nåde ikke lønn. Det en gave. Det en gave. Og i 1. Peters brev, kapitel 5 og vers 5, så sier han der, han snakker om underordning, han sier liksom skal dere unge underordne dere under de eldre, og dere alle må ikle dere ydmykhet mot hverandre. For Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. Hva det som ligger i det egentlig? Jo, han sier at den som tror at han noe, og fortjener noe på grunn av den han mener han han stolt. Og Gud står han imot. Men den som ydmyk. Og her har han snakket nettopp om dette, at man skal underordne seg. Altså, dere unge underordne dere under de eldre. Og dere alle må ikle dere ydmykhet mot hverandre. Det i den forbindelse han sier at de ydmyke gir han nåde. Du vet, vi vil gjerne skryte av vår ydmykhet overfor Gud. Men ydmykhet overfor mennesker, det vil jeg helst unngå. Men det nettopp ydmykhet overfor mennesker han snakker om. Dere må ydmyke dere under hverandre. Da, sier han, får man del i Guds nåde. Det nettopp når jeg kommer dit hen, at jeg ikke går rundt og tror at jeg bedre enn det. At jeg står høyere enn det. Men når jeg kommer der og sier at Gud, jeg har ingenting annet enn hva du gir meg. Her da, jeg får del i Guds nåde. For hva det du kan komme? Du heller ikke noe annet enn hva Gud har gitt deg. Vi skal være husholdere over Guds mangfoldige nåde. Og en husholder, det en som har fått noe, og tar vare på det han har fått. Og det det som budskapet til oss alle. Det Gud gir, det skal vi ta vare på. Det ikke noe som jeg har laget, det noe som Gud gir. Så de ydmyke gir han nåde. Vi kan bare lese litt ifra salmene, noen forskjellige steder. Så sier han, når jeg roper, da svar meg min rettferdighets Gud. I trengsel har du gitt meg rom. Vær meg nådig, og hør min bønn. Vær meg nådig, Herre, for jeg bortvisnet. Vær meg nådig, Herre. Se det jeg må lide av dem som hater meg, du som løfter meg opp fra dødens porter. Vend deg til meg, og vær meg nådig, for jeg enslig og elendig. Hør, Herre, høyt roper jeg, og vær meg nådig og svar meg. Hør, Herre, og vær meg nådig.
Hvem er det som sier det? Det er den som kjenner at jeg har et behov. Jeg har et behov for det. Jeg trenger Guds nåde. Jeg har behov for Guds nåde. I Jakob kapittel 4 og fra vers 1 sier han, hvorfor kommer all ufreden og hvorfor kommer all strid blant dere? Er det ikke fra lystene som fører krig i lemmene deres? Dere begjærer, men har ikke. Dere slår ihjel og misunner og kan ikke få. Dere ligger i strid og ufred. Dere har ikke fordi dere ikke ber. Dere ber og får ikke fordi dere ber ille for å sløse det bort i deres lyster. Troløse som dere er, vet dere ikke at vennskap med verden er fiendskap mot Gud? Den som vil være verdens menn blir Guds fiende. Eller mener dere at det er tomme ord når skriften sier, med nidkjærhet trakter han etter den ånd han lot bo i oss. Men desto større er nåden han gir. Derfor sier skriften, Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. Vær derfor Gud unngitt, men står djevelen imot, så skal han fly fra dere. Hold dere nær til Gud, så skal han holde seg nær til dere. Gjør henne rene, dere syndere, og rens hjertene, dere tvesinnende. Klag og sørg og gråt. La latteren vendes til sorg og glede til bedrøvelse. Ydmyk dere for Herren, så skal han opphøye dere. Her siterer Jakob nettopp dette samme verset, at Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. Og hva er det han taler om her? Han taler om mennesker som har glemt å leve for Herren. Ufreden, sier han, striden, det er lystene som fører krig i lemmene deres. Og det fører til at dere begjærer, men har ikke. Og ikke bare det, han sier dere ber og får ikke. Så en ting er at dere har ikke fordi dere ikke ber. Men noe annet blir det når du ber og får ikke, fordi dere ber ille for å sløse dere bort i deres lyster. Og så er det at han sier her, mener dere det er tomme ord når skriften sier, med nidkjærhet trakter han etter den ånd han lot bo i oss. Men desto større er nåden han gir. Desto større er nåden han gir. Det han sier at Gud har et inderlig ønske han, med nidkjærhet trakter han etter. Den ånd han lot bo i. Han lengter etter det han har skapt i vårt indre. Han ønsker å få mest mulig del i det. Og så sier han, men desto større er nåden han gir. Med andre ord, den som kommer til ham og vil leve for Herren, så oppnår man dette hvor det står at der synden var stor, ble nåden enda større. Der oppnår man dette at man kan komme til Herren og få oppleve at dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, som forlater oss syndene og renser oss fra all urettferdighet. Hvorfor? Fordi han lengter etter, han trakter etter det han lot bo i oss. Det liv han har skapt i oss, det er noe Gud lengter etter. Det liv han har skapt i deg, er noe Gud trakter etter. Så når du føler at, ja, jeg er kommet på avstand, jeg har glemt Herren, jeg er sviktet, så sier Herren at, jeg er en sannferdig Gud. Jeg ser i sannhet, ja, du har sviktet. Ja, du har feilet. Ja, du har gått feil. Men jeg lengter fortsatt etter det jeg la inn i deg. For sitt kall og sine nådegaver angrer Gud ikke på. Og den nåde han ga deg, den er noe som han sier, jeg lengter etter det som jeg skapte inn i deg da du ble født på ny, da du fikk oppleve en berøring av den levende Gud, da du første gang omvendte deg og kjente, nå er jeg født på ny, nå vitner om den min ånd at jeg er Guds barn. Så sier Herren, jeg lengter etter det, og siden jeg lengter etter det, det større er nåden han gir. Det større er nåden han gir. Og så kommer han til deg, nettopp til deg, og vil si at jeg har nåde for deg, for jeg ønsker å gjenrette deg. Jeg ønsker å gjøre det bra igjen. Jeg ønsker at alt dette, du har sluttet å be, så du får ikke.
Og i den grad du ber, så blir du ille for å sløse det i dine lyster. Men, sier han, jeg ser fortsatt der inne noe som jeg la der. Noe som kom den gangen du første gang påkalte Herrens navn og ble frelst. Den gangen var det noe som ble lagt i ditt indre. Og Herren sier, jeg lengter etter det. Jeg lengter etter det. Kom tilbake til meg, for jeg lengter etter dette. Salmisten sier at da jeg tiet, lå din hånd tung på meg. Din livssaft svant som ved sommerens sørg. Men han sier, jeg vil bekjenne min synders skyld. Jeg vil bekjenne den. Jeg vil bringe den fram. Jeg vil fortelle om den. Og så sier han, gi meg tilbake din frelsesfrukt. Det står litt, det er lett misforstått slik det står i vår bibel. Vi tenker din frelsesfryd, men han sier fryden over din frelse. Fryden over din frelse. Og hvordan skal jeg få fryden over hans frelse tilbake? Det er ved å oppleve hans frelse igjen. Da kan jeg få fryden over hans frelse. Når jeg igjen opplever at ja, han tilga meg min synders skyld. Han utslettet det som var. Han har gjort meg ren igjen. Da kjenner jeg igjen at fryden kommer over meg. Fryden over hans frelse. Fryden over hva han har gjort. Fryden over hva han kan gjøre i vårt liv. Den kommer tilbake igjen. Har du mistet fryden over hans frelse? Har du mistet gleden over hans frelse? Har du opplevd som salmisten at dag og natt lå din hånd tung på meg? Ofte så er det nettopp det. Nåde og sannhet. Fornekter vi sannheten, så får vi ikke del i nåden. Og ofte så forsøker vi å ta oss sammen og tenker at det var jo ikke så ille. Egentlig så var det ikke så galt. Men Gud, han ønsker noen som kommer til ham og sier at Herre, jeg trenger deg. Jeg trenger deg. Jeg er så galt. Jeg har glemt. Jeg har ikke gjort det jeg skulle. Jeg trenger deg. La meg nevne en liten ting, så skal vi straks ta pause. Men det er en forskjell på Bibelen og Norges lov. En veldig viktig forskjell. Du kan se den så vidt i tredje Mosebok. Hvis vi ser kapittel 4, vers 2, så sier han, tal til Israels barn og si, når noen synder av vanvare mot et av Herrens bud og gjør noe som han har forbudt å gjøre. Når han synder av vanvare. Har du tenkt over det at Bibelens offer er for de som synder av vanvare? Ser du på deg selv som en synder når du har syndet av vanvare? Altså, når du ikke planla det. Du tenkte det ikke. Du mente det ikke. Tanken var god. Vi er veldig flinke til å påpeke at tanken var god. Vi mente det ikke galt. Jeg visste ikke om det. Men offrene var nettopp for de som ikke visste om det. De som gjorde noe de kom i skade for å gjøre. Har du lest hva han sier når de endelig finner lovboken igjen etter å ha ryddet opp i tempelet? Så sier han, stor er Herrens fred. Fordi vi ikke har holdt dette. Ja, men lovboken har jo vært borte, vi har ikke sett den. Har du lagt merke til at de kom til Moses med mannen og sa, hva skal vi gjøre med han? Han sanket på sabbaten. Så går Moses bort og sier, vi får snakke med Herren. Og så kommer Herren og forteller hvilken straff han skal få. Det er forbudt det ifølge menneskerettighetserklæringen. En lov kan ikke gis tilbakevirkende kraft. Så hvordan kan Gud gjøre det? Fordi Gud tenker litt annerledes. Det Bibelen forteller oss er at vi har en forpliktelse til å leve for Herren. Vi har en plikt til å leve for Herren. Det fantes ikke smutthull i Bibelens lov.
I våre lover er det smutthull, for hvis det ikke er en paragraf som omtaler det, så kan du snike deg unna. Men du kan ikke snike deg unna noe i Bibelen. For det vår oppgave, vår forpliktelse, er å leve for den levende Gud, slik den levende Gud vil at vi skal leve for. Det er så lett for å unnskylde ting. Og si at, ja, men jeg tenkte det ikke sånn, eller jeg var ikke klar over det. Men den rette holdningen er det også, at Herre, det jeg gjorde var galt. Jeg gjorde var galt. Jeg visste ikke at det var galt. Jeg tenkte ikke at det var galt. Men det var galt allikevel. Og det var det offrene var for. Det er det Jesu offer er for. Dersom vi sier at vi ikke har syndet, så bedrar vi oss, selv om sannheten er ikke i oss. Men dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, som forlater oss syndene og renser oss fra all urettferdighet. Det er der vi trenger å leve. Det er der vi trenger å være. Det er det vi trenger å oppleve. Denne stadige helt at Guds nåde som er med meg. Guds nåde som er der hvor jeg er. Og det er det som vi må få med oss. Kjære Gud og Far, jeg ber deg, Herre, må du gjøre det klart for hver enkelt hjerte, Herre Jesus, hva du mener når du taler om din nåde. Og la oss få komme til deg og få nyte godt av denne nådens gave i Kristus Jesus. Og la oss alltid være ydmyke innenfor deg og si, Herre, jeg trenger deg. Jeg trenger din nåde. Uten deg så kan jeg ingenting gjøre. Amen.